Fordi barn og unges psykiske helse, der ung kultur møtes, er tema for det, med hele konferansen. Vi har snakket om det i, siden torsdag, og vi skal snakke om det til lørdag, altså i morgen. Og denne tematikken skal vi gå inn og, i forskjellige innfallsvinkler. Vi skal snakke om dette her i sosiokulturelt perspektiv sammen med en som heter Viggo Krüger i morgen. Skal presentere han mer da. Og i dag så skal vi prøve å rette dette blikket inn mot det med datakultur. For vi har jobbet masse med datakultur i UKM i det siste, og vært aktiv i veldig mye. Så hadde Torstein skrevet dette her i en sånn kort resumé her, i forbindelse med at vi ønsker å gi innspill til dataspillstrategien til regjeringen. Og da har han i korthet skrevet da, UKM initiativtaker til Kred Viken. Vi pådriver for Kred i sør og i nord. Vi partner i Møteplass Datakultur. Vi partner i Nova, den digitale fritidsklubben. Vi arrangør av Nordcup. Vi økonomisk støttespiller til greier med gaming. Vi deltaker i nettverket inkluderende datakultur. Partner i K4 Meta. Koordinering, eller koordinator for barn- og ungdomsorganisasjonens fokus på datakultur og gaming under Arendalsuka. Og med betydelig innslag av spill og dataspill i, eller digital ungdomskultur i egne arrangementer, så er UKM Norge og UKM som skjer lokalt og regionalt spydspiss i dette ikke-kommersielle landskapet ungdomsrettet med datakultur i hele landet vårt. Sånn at vi gjør masse. Og da er det jo viktig at vi prøver å ta en realitetssjekk og se om dette her er noe vi skal gjøre, og hva er konsekvensene av det vi gjør. For dette er ganske nytt for mange, og det er jo opplagt en diskusjon om skjermbruk er bra eller ikke, og om datakultur gir oss noe, eller om det tar fra oss noe, hva utsetter vi barn og unge for da, når vi kommer til akkurat dette. Så det må vi stoppe opp og tørre å spørre oss om. Så tematikken da, med dataspill, gaming og barn og unges psykisk helse har og er et tema for diskusjon. Så UKM sitt mandat da, er å være Norges viktigste møteplass for ung kultur. Datakultur er ung kultur. Det kan vi, det tror jeg ingen her i rommet er uenig om. Hvis det er det, så får jeg si det. Men det er enda tydeligere til stede i hverdagen til barn og unge i dag. Altså, det har vært det lenge, men det, altså, det var ikke så tydelig for 5, 6, kanskje 10 år siden som det er i dag. Og derfor må vi ta det på alvor. Vi i UKM skal bidra til lokalmiljø med trygg ungdom, som bruker kunst og kultur og kreativitet til å ytre seg, utøve og medvirke og lære. Dette har jeg hentet fra strategiplanen vår. Og jeg mener jo i prinsipp at vi kan innbefatte alt det jeg har nevnt nå, i satsingen på datakultur alene. Det ligger i det, hvis vi ser på det i bredt. Men det er jo heller ikke et poeng at alt skal ligge i datakulturen. Vi må se hvordan datakulturen finner sin rolle i helheten av hva UKM skal være. Så det er i de møtene vi skaper når ung kultur møtes, altså i de møtene mellom interesse, menneske, ytringsarena og kreativitet, det er der ung kultur møtes, og hvordan påvirker da datakultur, gaming og e-sport oss i det arbeidet der. Det er det store på en måte spørsmålet som vi er blitt utfordret litt til å ta tak i. Og da stopper padden min å funke. Så da, freelancer på den, eller freestyler. Det vi skal gjøre nå er å høre 5 personer med sterk faglig kompetanse og iver i dette her, som skal liksom nå få 10 minutter hver til å fortelle oss litt om sitt standpunkt, og så tar vi en samtale rundt dette etterpå, der jeg skal prøve å stille ordet og stille noen gode spørsmål. Vi får se. Men først ut da. Oskar Fjørtoft, han kjenner jo veldig mange av dere. Oskar er stand-up-komiker, men har jobbet mye i UKM, som du har vært deltaker i UKM, men du har også jobbet i UKM Oslo, og du har vært en del av teamet liksom, som skulle være med når jeg skulle planlegge sammen med dere da, festival på Hove, noe det aldri ble noe av. Men du har også hatt en egen YouTube-serie med Føland som tar opp tematikken, og så har du også litt informasjon fra en undersøkelse du har gjort. Nå forespeiler jeg kanskje mye av det du allerede skal si, men vær så god. Ja, takk. Da kan det være bedre enn på 7 minutter, så sier du. Det var jo alt jeg skulle si. Jeg er på klokke, for jeg er alltid dårlig på å holde tiden. Ja, Tom André, det er veldig hyggelig å være her, forresten. Det er veldig hyggelig å se UKM-folk. Det er veldig sånn stas å klare å lure seg til å komme på UKM-konferansen igjen. Jeg var med på UKM siden jeg var 7 år. Nei, det er ikke noe å delta så til. Men ja, Oskar heter jeg. Jobber i Mental Helse Ungdom.
som är en intresseorganisation, frivillig intresseorganisation där vi har lokala runt om i hela landet. Lite liksom alla UKM att man jobbar lokalt och så har man jobbar då nationellt med Fölern som är YouTube-serien till mental hälsa ungdom där vi imiterar en norske förebilder så gamer vi med dig samtidigt som vi pratar om psykisk hälsa. Du ska få se lite av det etterpå. Tom Andreas har sagt att jag kan säga när som helst nu och då är han klar och skru på. Men jag har också med mig den här som jag kommer att bruka lite idag, Status Ung 2022. Ett inblick i unges psykiska hälsa. Den ska dere också få tillsendt. Men den gjorde vi efter corona för att finna ut hur det går egentligen med de unge nu. Vi vill la oss pröva och få ett lite överblick. Så det var runt 5500 som deltog. Det är ju inte alla ungdomarna i Norge, men det är likväl många och nog till att få liksom ett liksom översikt över vad det är som sker. Och jag kan ju inte liksom tala utnatt, men jag vill likväl läsa något av det som blir sagt sån generellt, bara för att ta liksom den psykiska hälsodelen. Det är alltså 54,8% som strävar med psykiska utfordringar av de som har deltagit i undersökelsen. Jag har masse statistik till allt. För det ska också, men jag ville bara få fram det med psykisk hälsa först, för det är alltså då väldigt många som sliter med det. Det är också så att det är väldigt många som syns att det är vanskligt att leva och som väljer att ta livet sitt. Det fick vi inte fram. Det står inte i den här, men bara sån statistik på det också som vi tänker fint att ta med sig in är att i fjol så var det 658 folk, människor som tog livet sitt. 73% av dem är män och 70% av dem som ber om hjälp är kvinnor. Bara sån, jag vill bara skjuta ut. Det är inte säkert att vi kommer att diskutera det så masse, men det är ju tydligt ett behov för att nå ut och skapa goda arenor för män, och det är lite jag jobbar med. Själv om det av och till så tänker jag att det är liksom banalt, för jag jobbar med att laga en YouTube-serie för unga gutter. Men på andra sidan så är det liksom, hvis man kan hjälpa en person då, hvis en person ser den serien här som jag jobbar med och tänker sen, åh, det hjälper mig, då är jag sån, okej, då driter jag i de 7000 andra som jag sett. Eller sån, det är lite som vi jobbar i mental hälsa ungdom då. Nu märker jag att jag pratar med lite väck. Jag har rotat notata. Tom Andreas, så kan du skruva på den filmen. Så kan jag se på notata. Okej, då är vi igång, Mikael. Välkommen hit. Fölern som baserar sig på att vi imiterar en norsk kändisa. Jag får sitta och game med dig. Knuse allt. Vi ska snacka om psykisk hälsa, vi ska ha det väldigt fint. Samfunnet har på en måte det som blivit byggt upp med att ja, guttene ska vara den maskuline och mannliga, och det maskuline visar inte känslor. Och det syns ju är väldigt fel. Jag syns heller det är mycket starkare dem som faktiskt visar känslor och visar vad de känner. Jag är faktiskt en resurs som kan betyda något för ett annat människa och för många andra människor. Det är väldigt fint som att för att få hjälp så kan vi hjälpa andra. Jag har ju haft runda med angst och haft några angstanfall som är några mest obehagligaste som har skett mig liksom, men det är väl inte att vara så lätt konceptuellt, alltså att vara här är bra. Ja. Men det får du sitta och gamea. Ja, och det är det som är drömmen. Tänk att det är som det jobbet. Då må du höra. Höra till. Göra vad du vill. Ja. Samhöra. Köra. Detta kommer att stoppa. Jag känner mig så dritt. Jag känner mig helt ubruklig. Jag har inte lust att vara här. Och så måste du stoppa på en sätt att detta är inte evigt på. Så har jag liksom, jag är inte rädd för att gråta eller visa känslor, för jag bara är kämpa. Men det tror jag liksom speciellt bland gutter, så tror jag det är liksom, det är lite mer tabu. Så bara med gutter ska liksom inte snacka så mycket, eller liksom dessvärre sånt då, att gutter känner inte så mycket känslor. Men vi kan ju göra det också. Ja, det var ganska förnöjd med den övergången själv. Men vi är väl upptagna av att normalisera det och snacka om psykisk hälsa, men vi är det också samtidigt som vi gamer, och grunden till att vi gör det är för att för väldigt många så är gaming en sån
du kan leve in i en annen verden, du kan liksom slippe litt stress i hverdagen, og ved å sitte og prate mens man gamer, så kan man gjøre litt som Karsten Blomvik forteller i den episoden som handler om selvmordstanker, som jeg anbefaler veldig å se. Ikke for å, jo litt for å skryte faktisk, men den veldig fin, og han veldig en klok mann. Ja, og det å kunne liksom leve seg inn i noe, prate litt, og så bare slippe å ha den der eierkontakten, det tror jeg veldig viktig. Det 43,9% som sier at de har fått seg nye venner eller kjæreste gjennom gaming i denne rapporten. Det cirka halvparten av de som har svart føler seg bedre etter de gamer. Men så det også 23,7% som prioriterer vekk andre ting for å game. Og det jo noe vi helt sikkert kan diskutere i debatten etterpå. Men mitt på en måte standpunkt i det her jo at gaming en del av hverdagen, og vi må være til stede der. Jeg tror ikke vi kan gå ut og si folkens, nå må vi slutte å game. Og jeg tror ikke det så veldig mange som tenker det her heller. Men derfor det viktig at når unge gamer, når unge scroller på Instagram, når de på YouTube, så må vi sørge for at det godt materiale. Der noe innhold med mening i også. Som liksom mitt sånn hovedmantra her i livet. Jeg skal lese opp, for jeg kontaktet en ung gamer, for jeg var litt sånn, jeg liker jo å game, men jeg visste ikke helt hva jeg skulle avslutte med. Så jeg vil bare lese opp hva gaming for han her unge fyren til slutt. Jeg leser bare. Derfor den. Gaming som den fantasiverdenen du går for å komme deg vekk fra hverdagen og stress. Bare at alle kompisene mine der også. Du kan henge med bestevenn din i Bergen hver kveld om du vil. I en hverdag der du kanskje sliter med å ikke strekke til, ikke være flink nok, ikke sosial nok, ikke kul nok, så du alt det og mer i gaming. Du spiller med hvem som helst, og alle likestilte. Du god nok akkurat som du uansett fysikk og evne. Gaming gjorde at jeg fikk henge med bestevennene mine hele korona. Hver dag fikk jeg henge med deg som om alt var normalt. Det å game gjør at hvis du vil ha en vanskelig samtale, det her synes jeg veldig fint da, det å game gjør at hvis du vil ha en vanskelig samtale, så det noe på i bakgrunnen. Det enklere å prate når en gjør noe felles. Kan plutselig le og kose seg selv om man har en vanskelig samtale. Nå brukte jeg 2 minutter mindre, Tom Andreas. Skal jeg ta 11? Nei, jeg gir meg det. Snakkes vi etterpå. Takk, Oskar. Neste ut skal vi se, blad forbi videoen. Neste ut Ole Martin. Ole Martin Pedersen, eller Onkel Reiste Mac, som jeg har begynt å tenke jeg skal begynne å kalle det. Ole reiste jo rundt land og strand for tida, og presenterer og snakker på vegne av egentlig CRED, da, Kompetanse- og ressurssenter for e-sport og datakultur. Ja. Og de fleste her inne kanskje egentlig kjenner Ole Martin på ansiktet, for du har vært vårt fjes utad i en god periode, i hvert fall under pandemi og veien ut derfra, og har vært ute og snakket om datakultur. Og vi skal jo besøke dere etterpå på Ungdommens Kulturhus, det sa jeg jo i start. Det kan jeg si igjen. Vær så god. Takk. Nå har det seg sånn at de 2 minuttene du ikke brukte vil jeg gjerne bruke på en liten fun fact. For velkommen til Sarpsborg. Det jo byen jeg fra. Og velkommen til Gandalfsalen. Vet dere hvorfor det heter Gandalfsalen? Gandalf fra Sarpsborg. Kong Gandalf fra Alvheim, som i dag heter Alvheim. Og der det noen sarpinger som harnakka påstår. Så der du brukte litt mindre tid, så vil jeg gjerne ta et sitat fra en harbakka sarping som står fast i en NRK-artikkel på hvorfor Gandalf skal være fra Sarpsborg. Det en sannsynlig link i Snorre har Tolkien lest om en kong Gandalf som var knyttet til Alvheim. Han bruker ordet alv i sin tekst. Og det jo helt klart at det en stor sannsynlighet for at det inspirert, det vil jeg påstå. Det ganske knallråde ord her, sånn. Og hvis dette ikke stemmer, så må noen motbevise det. Det lett å si når Tolkien død. Men jeg tenkte det var en liten fakta som dere kan ta med dere hjem fra Sarpsborg. Forhåpentligvis det litt mer dere tar med hjem fra Sarpsborg også. Forhåpentligvis så kan dere få noen inntrykk hos oss senere i dag. Vi gleder oss til å ta imot besøk. Det litt kaos hos oss i dag, for vi gjennomfører også Nordcup-finalen i helgen.
Men det tenker jeg bare er fint å se at det er aktivitet som også er relatert til datakultur, og man ser det litt live in action. Nå skal jeg snakke litt om hvordan vi bruker datakultur som et verktøy i rekruttering. Hvordan vi bruker det som et verktøy for å få ungdom kanskje ut av en tilværelse hvor man sitter mye hjemme, inn i et digitalt fysisk tilbud. Og vi ser jo det når vi startet opp, så jeg snakket litt rundt Boris da når vi planla debatten også. Vi kjøpte jo inn 10 PC-er, vi har regnet med at yes, vi knekker koden og så blir det et bra tilbud. Og så var det stappa fullt, og så innså vi det at det bare var folk vi kjente fra før. Så vi pelte egentlig tilbudet helt fra hverandre igjen og måtte begynne på nytt. For dem vi ville nå, det var jo dem som sitter hjemme. Så vi gikk en litt sånn hard offensiv, vi var mye rundt på dataparty, la dem prøve å finne løsninger, og så når vi dem som faktisk sitter hjemme på gutte- og jenterom og spiller. Og da innså vi det at okay, det er digitale plattformer. Vi er nødt til å være tilgjengelige på digitale plattformer hvor ungdommen er trygge, hvor ungdommen utøver fritidsinteressene sine. På den måten både lære og forhåpentligvis også rekruttere i aktiviteter vi klarer å gjøre såpass attraktive at de møter opp. Og det vi lærte da, det at de ville gjøre for det første veldig mye annet enn å spille. Som jeg har nevnt tidligere, så sitter jo mange av dem hjemme og lager fullverdige TV-produksjoner på rommene sine. De har sendeplaner, de har flerkameraproduksjoner med webkameraer, de lager vignetter, det er intervjuer, det er ene og andre, de er helt enorme på det. De gjennomfører turneringer fra A til Å, som de i tillegg streamer, eller da viser live til et publikum. Og det her var jo masse kompetanse vi ønsket å nyte godt av. Og i det vi begynte å få den der, okay, kjennskapen til hva vi kunne bruke disse verktøyene til, så slo pandemien ned for fullt. For det første så fikk vi et veldig godt digitalt tilbud, hvor vi ble kjent med veldig mange barn og unge vi ikke hadde møtt før, gjennom blant annet Discord, som mange her kjenner til, som er en sosial plattform hvor først og fremst gamere har møtt hverandre lenge. Og mange av dem, de ville jo bli knyttet på tilbudet vårt, selv om de ikke hadde hatt noe kjennskap til oss tidligere. Så vi begynte å gjennomføre for det første digitale aktiviteter. Det ble etter hvert til fysiske aktiviteter på klubben. E-sportturneringer, 3D-printing, Dungeons & Dragons, men det ble også omreisende aktiviteter som for eksempel skoleturneringer. Og det er ganske kult å reise rundt og ha en e-sport-skoleturnering. For en ting med det er at her fikk vi med oss en ung arrangørgruppe som plutselig fikk lov til å vise seg fram. Vise fram kompetansen sin i en setting hvor de kanskje ikke hadde vist seg fram før. De har lært seg masse hjemme på rommene sine. Her hadde de muligheten til å vise dem i full blomst på en fullverdig turnering. For vi hadde med kameraer, vi hadde med konfettikanoner, vi hadde med alt som skal være med. Og en ting er den opplevelsen du skaper for den unge arrangørene. En annen ting er den opplevelsen man skaper for dem elevene, som kanskje får vise seg fram fra en annen side. Du tar vanligvis ikke den plassen i klasserommet eller i gymsalen. Men det kuleste, nesten synes jeg, det er å se noen av lærerne. En ting er de lærerne som plutselig får en forståelse for at ok, men her har vi en elev som plutselig har mye engasjement. Hvorfor har ikke vi fått det fram i den eleven? Men også lærere som får lov til å vise frem det engasjementet de har. De får lov til å ta litt plass i det klasserommet når det er den kvalifiseringen. De får lov til å ta litt plass i gymsalen når det er den finalen. Og så har de en sinnssykt kul uke som viser at det, men her kan jeg gjøre mer av. Så vi har lærere som har nå etablert et skoletilbud, hvor de samler dem som er glad i å spille i en fysisk setting. Og tenk deg hvor viktig og forebyggende det egentlig er, når du har ungdom som kanskje, eller i det tilfellet er også barn, som er på vei til å skli litt ut da. Litt ut av det sosiale livet, så møter man likesinna. Man har lærere som tar den interessen på alvor. Da har du plutselig noen trygghetspersoner du kan prate med. Du har plutselig noen venner du kan prate med om fritidsinteressen din. Og det er litt en nøtteskal hvordan vi jobber også, da, på Ungdommens Kultur i Sarpsborg. Vi ønsker at da skal du kunne møte venner digitalt på forhånd. Det viktigste vi gjør er å gjøre oss tilgjengelige på digitale plattformer. Vi møtes der, blir kjent, for eksempel når vi bygger Sarpsborg i Minecraft i en 1-til-1-størrelse. Der har vi feiret 17. mai med 600 barn og unge fra Sarpsborg. Det er ikke halvparten av dem engang som har kjent til oss eller vært hos oss før. Plutselig så har vi rekruttert mange av dem til både aktiviteter og til å besøke oss. Så er det mye av det det handler om, da, at vi gjør oss tilgjengelige. Og så er det litt som vi også pratet om tidligere i dag under en veldig god samtale vi hadde ved lunsjen, at mye av jobben er jo å gjøre seg tilgjengelig. Det handler ikke om å gå inn og tro at man skal kunne fylle det rommet de mangler, eller sette i gang masse aktiviteter som du ikke vet om treffer. Men det handler om å fasilitere sånn at ønsker noen å gjennomføre en e-sportsturnering? Ja, men ok, men da har vi noen voksenpersoner som kan hjelpe å søke opp noen midler. Eller som kan dekke en liten premie til det. Eller så er det en voksenperson tilgjengelig man kan prate med, en annen ting er vanskelig. Som i tillegg tar interessen din litt på alvor. Vi opplever at det er ekstremt mye enklere å nå disse ungdommene, bare for at vi viser litt interesse fordi det vi er opptatt av, det er viktig. Og i tillegg så setter vi dem i en posisjon, ikke bare til å prate med oss, men også til å medvirke.
Vi hadde en medvirkningsseminar med Sarpsborg bibliotek I samarbeid med Viken fylkesbibliotek. Og da skulle vi liksom få innspill da, om framtidens bibliotek. Hvordan skal det være for at det skal være attraktivt for barn og unge I dag? Vi fikk over 300 innspill, fordi vi nådde barn og unge der de var, og der de var villige til å medvirke, og der de var komfortable med å medvirke. Og det har gitt oss ikke mye svar da. Og det hadde vi aldri fått hvis vi hadde invitert en pizzakveld. Ikke sant? Det handler bare om at vi gjorde oss tilgjengelig, og vi satte dem I en posisjon til å medvirke. Og det vi opptatt av å gjøre hver eneste dag, på den fysiske møteplassen vår, så vel som på det digitale huset. En klar rød tråd der. Bare avslutte kort med tilbudet dere kommer til å få se litt etterpå. Det spillskolen. Mange barn og unge som har dette her som hovedinteresse, som glad I å spille, og kanskje har havnet litt utenfor det sosiale, har kanskje heller aldri tilhørt noe spesielt sosialt da. Man har kanskje aldri funnet den der trygge fritidsinteressen som veldig mange barn og unge finner I en tidlig alder. Man blir en del av organisert idrett, man blir en del av en fritidsklubb, man blir en del av en kulturskole, UKM, whatsoever. De får seg et nettverk, de får seg et fellesskap rundt seg. Noen går med en UKM-genser, ja, det en til med en UKM-genser. Noen går med en Sarpsborg 08-genser, ja, vi har samme fotballag. Men de har aldri kjent på den følelsen. Når vi etablerte spillskolen som et forsøk, så var det på en måte det vi prøvde å oppnå. Vi satte opp som en 3-ukers greie hvor vi ville ha en sånn tiende fotballskole-vibe. Fikk samme trøyer, fikk den veileder du kunne bli trygg på, fikk den lagkammerater. Og det vi opplevde da var at mennesker som aldri før hadde kanskje slett seg inn sosialt I en sånn setting, de løsna. Jeg vet jeg har fortalt mye om han, det sikkert mange som har hørt det her tidligere, men jeg trekker han fram hver gang, for det så sterkt eksempel på det, hvorfor vi gjør det her. Når vi har en guttunge hos oss, ikke sant, som blir kjøret inn døra av en mor, hvor det nesten sånn at vi synes det litt uvarlig, for han blir kjøret såpass godt inn. Og mor tar oss til siden og sier at vi kommer til å ringe dere ned I løpet av en uke her, for han kommer ikke til å snakke med dere. Han har gått på ungdomsskolen I 3 år nå, han har ikke snakket til lærerne sine, men det bare en del av en diagnose han har. Tenker jeg, men det greit. 3 første dagene, masse telefoner, hva det til middag, hjemme med andre. 4. dagen så spør han selv hva det til middag. Og det synes vi jo dritkult, men vi forteller det til mor. I dag spørte han selv hva det til middag, så knakk hun sammen på gangen. Og da skjønner vi at, ok, skal vi bare nå vente et år da? Må legge til rette for en aktivitet for han her igjen. Eller skal vi ta den signalen den sender oss nå på alvor, den interessen den viser? Og det endte med at det ble spilleskole 1 dag i uka, det ble 2 dager i uka, det ble 3 dager i uka, det ble 4 dager i uka. Da etablerer vi egen jentegruppe, 2 spillpedagoger. Det ballet på seg fordi vi har tatt den interessen og den signalen på alvor. Det kommer til å få mer informasjon om etterpå, så skal ikke jeg gå så mye mer over tida. Så da takker jeg for meg så lenge. Forfølgelig fikk også Ole, du ja, måtte gå til innenfor tida, så det var helt greit. Hvis jeg trykker på knappen min nå, så ser jeg hvem som neste ut. Gaute Brochmann en mann vi har blitt kjent med nå I forbindelse med dette. Vi har prøvd å finne liksom, motstemme til at datakultur fantastisk. Det har vist seg vanskelig. Men vi har blitt kjent med Gaute gjennom at vi har plukket opp dette, den boka. Som Gøte har skrevet, som heter De digitale prøvekaninene. Og vi tok kontakt og lurte på om Gøte kunne være med for å snakke med oss I dag rundt dette. Nå har jeg tatt og googlet deg litt grann, og funnet ut at du jeg vet ikke om du det, men det står I hvert fall at du arkitekt. Ja, skribent og forfatter. Og med det så har ikke jeg så veldig mye mer på min blogg, for vi kjenner ikke hverandre så godt som jeg kjenner Ole og Oskar. Men vær så god, du skal få lov til å presentere og snakke litt om ditt synspunkt på dette. Hei. Veldig hyggelig å få lov til å være her. Helt riktig, som du sier I introduksjonen, arkitekt, men da også far til 3 barn, et av dem som begynte på skolen og fikk en sånn iPad I hånda I 4. klasse, som da gjorde at jeg de siste 3 årene har hatt et litt sånn sideengasjement rundt skole. Jeg har også skrevet en bok til sammen med en kar som heter Ole Jakob Madsen, som dere kanskje har hørt om, som handlet enda mer om barn og ungdom og psykisk helse, som gikk spesifikt på skolevegring. Så jeg har på en måte fått dette her litt fra flere kanter, og veldig, veldig glad for å få lov til å komme og snakke om det her I dag. Fordi at selve grunntanken og selve motivasjonen bak det prosjektet her, jo nettopp at jeg ønsker at flere I samfunnet tar en kritisk stilling til en digital revolusjon som har kommet veldig fort, og som absolutt ikke bare dårlig, men som, liket med mange andre nye ting, også har noen potensielt negative sider, for å si det litt forsiktig. Og jeg kan jo bare ta den der innledningen, altså,
jeg vet ikke om dere har unger, om de unge har iPad på skolen, men når vi fikk en iPad til vår datter, så kom det veldig plutselig. Det var sånn, jeg hadde skrevet under på samtykkeerklæring for retusjering av snør på skolebilder. Jeg hadde skrevet under på samtykkeerklæring for at hun skulle ta jodtabletter hvis det ble atomkrig. Men det at hun plutselig skulle gå fra en analog til en digital skolehverdag, og at det skulle vare skoletiden ut, det kom bare fra den ene dagen til den andre. Og det tenkte jeg på en måte var greit nok, men jeg ble likevel nysgjerrig på liksom hvorfor. Hva det som bakgrunnen for dette her? Hva det som på en måte den pedagogiske gevinsten ved det? Og grunnen da til at man nysgjerrig på det, jo rett og slett at hvertfall i vår familie, og i veldig mange andre familier på Lillehammer, så dette her med skjermtid, herunder gaming, et stort tema. Det nesten det største tema mange familier. Barnetv, sosiale medier, spill, noe man prøver å begrense ofte, fordi at det så innmari populært. Ungene liker det så veldig godt, og plutselig skulle de da få en egen digital enhet, nærmest liksom med sitt eget navn gravert med gull på baksiden, som de skulle ha med seg hjem, og som de skulle bruke som skoleverktøy. Og da tenkte jeg sånn, ok, det her jo sikkert bra hvis det funker, men det så en sten til byrden, fordi at vi har allerede så mye utfordring med å begrense denne skjermtida. Og så viste det da at det kunnskapsgrunnlaget finnes ikke. Det finnes ikke hverken bevis på at du lærer bedre av å ha en skjerm enn å lese eller skrive analogt. Og like viktig, det finnes liksom ikke noen forskning enda, eller noen særlig interesse rundt å utforske hva disse skjermene egentlig gjør med oss. Det ikke så rart, for det et sånn supernytt fenomen. Men jeg var i Arendal nå, for ikke så veldig lenge siden på en Arendalsutgave, snakket om med kunnskapsminister Tonje Brenna i en sånn panelsamtale der. Og jeg blir veldig glad når jeg ser at hun nå, for en uke siden ute i NRK, og sier rett og slett, kunnskapsminister Tonje Brenna frykter at digitaliseringen av norske skoler har gått for fort og uten nok kunnskap. Frykter at utviklingen av digitale skoler kan gi uante konsekvenser og ønsker å utarbeide en ny strategi for bruk av digitale verktøy i både skoler og barnehager. Og det tenker jeg som et veldig sunt signal, hvor tidligere man har hatt en holdning hvor man rett og slett tenker at jo mer digitalt, desto bedre. Det ned på et nivå hvor da Jan Tore Sanner fra Høyre sa at vi må ha digitale verktøy i skolen for det noe barna etterspør. Og det klart at hvis du har den holdningen, så tenker jeg at man litt på ville veier, fordi at, som vi vet, digitale enheter så vanedannende at det litt farlig å ansvarliggjøre barn ned i 5 år når det gjelder å ta avgjørelsen om det det man skal bruke som læremiddel eller ikke. Og dette her handler jo ikke om at man vil ha det digitale bort av skolen, og det handler ikke om at ungdom og barn ikke skal få lov til å bruke digitale verktøy. Det handler bare om at jeg tenker at det sunt at vi som voksne ønsker å søke mer kunnskap om det. Og en ting liksom at man ringer til neurologene på NTNU og spør dem hva de vet om hva skjerm gjør med hodet, og så vet de ikke så veldig mye. Og det ikke så rart, for det har ikke vært... Altså, disse her berømte telefonene våre ikke så gamle. Vi har bare hatt dem ganske få, så vi har ikke så mye kunnskap om dem. Men det som de gjør neurologisk med hjernen en ting, men noe annet på en måte den sosiale effekten av det. Og dere kan jo tenke at når vi satt med det skolevegringsprosjektet vårt og prøvde å finne ut av hvorfor det sånn at barn og ungdom i større grad holder seg hjemme fra skolen enn tidligere? Så sier folk sånn, ja, men det autismespektrumforstyrrelser, det mobbing, det angst, det en rekke sånne forhold. Og så tenkte vi at ja, det vi helt enige i, og det kjempeviktig, men det ikke noen grunn til å tro at det flere barn med autismespektrumforstyrrelser i dag enn det var for 20-30 år siden. Det ikke blitt noe mer mobbing, så vidt vi vet, kanskje snarere tvert imot. Ingen sånne yttre faktorer som egentlig tilsier at skolevegring skulle øke. Så hva da grunnen? Og det en hel serie, det var et vanskelig bokprosjekt, veldig mange årsaker i det. Men at det digitale en sånn stor ting i det bildet, det skal vi si at det helt sikkert, men all empiri, alle tilbakemeldinger tyder på det. En sånn typisk indikator hvis man da legger grafen for meldte psykiske problemer hos jenter i ungdomsskolen opp på bruken av sosiale mediebruk for unge jenter i ungdomsskolen, så følger de hverandre sånn
Folk har forsøkt å argumentere for at dette her liksom vitenskapelig holdbart, at man kan si at dette her skyldes sosiale medier. Det kan man ikke, men jeg gift med en dame som helsesykepleier på videregående i Lillehammer, og der det sånn at sosiale medier det som får skylden for alt når unge jenter snakker om hvorfor det det vanskelig. Det går igjen i hver eneste samtale hun har, for det handler om, og dette vet jo alle som har vært unge selv, sammenlignet seg med andre, blir eksponert for andres vellykka liv hele tiden. Og når det kommer til gutta, så gaming en sånn kjempestor ting. Og det handler ikke lenger om da, at det å sitte og spille Super Mario veldig morsomt, for det var det jo når jeg var liten også. Men det handler om, og som en psykologiprofessor sa til meg, som jeg synes et utrolig interessant og godt poeng, det at på 80- og 90-tallet så var det nesten umulig å velge skolen vekk. Om du så gikk i første klasse, eller tiende klasse, eller tredje år på videregående, nesten umulig å velge skolen vekk, fordi det din ene sosiale arena i livet når du ung. Og hvis du velger bort skolen og velger å sitte hjemme, så kutter du ut hele sosiale livet ditt. Og med den digitale revolusjonen så ikke det sant lenger. En ting at du kan ha sosiale medier, og så kan du sitte og ha kontakt med vennene dine selv om du hjemme. Og en annen ting at hvis du en gutt, så kan du finne likesinnet andre steder i verden. Kanskje folk som du føler at du mer tilfelles med enn de du går på skole med, som du kan kommunisere med via spill. Det nesten mulig å se for seg en skolevegrende gutt uten å se for seg en gutt som sitter foran en datamaskin. Og det betyr ikke at gaming i seg selv dårlig. Det betyr bare som det ble sagt her i stad, som veldig klokt og veldig viktig å påpeke, at hvis du har det vanskelig i det virkelige livet, sosialt, i forhold til skole, i forhold til venner, i forhold til læring, så data og spill en enkel vei ut. Kanskje en god vei ut, men også en potensielt problematisk vei ut. For vi ønsker jo ikke et samfunn hvor folk melder seg ut av det virkelige livet, og melder seg inn i et parallellsamfunn der du ikke har lokalmiljøet ditt som sosialt nedslagsfelt, men hvor du da finner et nettverk andre. Og igjen, sant? Du kan spille med vennene dine i Bergen, selv om du bor i Oslo, og det bra, men det har også potensielt en del veldig problematiske sider. Og dette her, påpeker de tingene her, handler ikke om å snakke ned UKM sitt prosjekt og UKM sin satsing på skjermbruk. Det bare et forsøk på å løfte opp en diskusjon rundt dette her med at vi har fått en generasjon som orientert mot en digital virkelighet på en helt annen måte enn det vi selv var. Og vi har rett og slett ikke kunnskap om konsekvensen av det. Vi vet veldig, veldig lite om de langsiktige konsekvensene av det. Og jeg selv har jo vokst opp da, med spillet var litt annerledes før. Altså fra jeg var 5 år så jeg hatt venner som hadde datamaskiner som man kunne spille. Vokst opp med at det ikke farlig, du får ikke kreft i øya av å spille data. Men hvis du sitter og spiller data 5 timer hver dag, så risikerer du å gå glipp av en del andre ting som det lurt å kunne. Snakke med folk og se det med øya. Fysisk trening, det å lese papirbøker for eksempel, som veldig praktisk hvis du skal ta høyere utdanning. Masse sånne ting som du mister litt ut hvis du sitter og spiller hele tiden. Og igjen, det litt som med kreditkort eller alkohol. Det ikke farlig hvis du har kontroll på det, men det noen mekanismer i det som gjør at det en større risiko enn man kanskje fram til nå har vært klar over eller vært villig til å utforske. Og det var vel omtrent bang på 10 minutter, tror jeg. Så da sier jeg takk for meg så lenge, og overlater til mikken til neste taler. Hadde aldri trodd at vi skulle holde tida så godt som vi gjør. Det var fantastisk. Neste ut spennende også. Et nytt bekjennskap for oss, Nina Johansen, som daglig leder da, i Montessori Norge, som interesseorganisasjonen for Montessori-skolene i landet. Og vi var bevisst på at Montessori-skolene har vært tydelige på dette med altså de restriktive i forhold til skjermbruk. Og det var inngangsportet vårt da, til hvorfor det. Så vidt jeg vet da, så får du kanskje iPad i hånda når du 6-åring på Montessori-skolen. Og hva grunnen til dette? Hvorfor og hvordan gjør de dette? Hvordan tenker de rundt dette? Det skal Nina få lov til å snakke litt om nå. Og det blir spennende å ta dette her med inn i debatten også etter hvert da. Men vær så god, Nina. Takk for det. Jeg har med meg litt sånn jukselapp på PC-en min her, så det derfor jeg tok med den.
Jeg føler meg litt som sånn kvinnelig alibi I sånn gaming-verden her nå, men jeg er ikke kjent I gaming-verden, men I Montessori-verden så har jeg vært veldig delaktig I det arbeidet som vi har gjort, fordi vi stiller oss de spørsmålene, vi får de spørsmålene fra foreldre. Det mange barn og det lærere som vi trenger å på en måte finne løsninger på nettopp det med teknologi og hvilken plass det har I skolen. Så vi vel ikke det jeg vil si kritiske, men vi ønsker å ha et bevisst forhold til det her og har utarbeidet digital strategi blant annet, også for barnehagene. For Montessori barnehager, skoler og ungdomsskoler I Norge. Og vi da en interesseorganisasjon som et overordnet organ å jobbe med blant annet læreplan. Så det vi har fokus på, det jo at vi skal stille oss noen gode kritiske spørsmål, og vi skal ta avgjørelser nettopp basert på den kunnskapen vi har om hvem ungdommene, hvilke behov har disse ungdommene, og nå fokuserer jeg egentlig på ungdommer. Jeg kunne sagt mye om barnehage og barneskole og hvordan vi gjør det der, men med tanke på den tiden vi har, så fokuserer jeg mest på hva vi tenker rundt ungdommene. Og de vi skal da ha, som sagt, vi får ikke iPad I første klasse. Vi for å si det veldig kort, da, så det, vi ikke, ønsker ikke noe digitalisering og teknologi I barnehagen. Det kommer jo ned dit også, i mange andre barnehager. Det vi sterkt imot, der har de helt andre behov. På barnetrinnene så får de ikke en iPad utdelt I første klasse. Vi begynner kanskje litt med en introduksjon til det når de begynner å komme litt oppover I årene. Men så kan man jo spørre seg spørsmålet, iPad noe som gjør deg digitalt kompetent? Det det beste verktøyet? Det vel laget for at selv bestemor skal kunne bruke det. Så det noe med å stille seg de spørsmålene på hva gode verktøy, hva gode redskaper, hva vi ønsker å oppnå. Hvilke mål har vi? Så det på en måte litt av innfallsvinkelen. Det vi ser hos ungdommer, deres indre motivasjon og drivkraft, det jo det å bli en del av det voksne samfunnet. De skal bli selvstendige, de skal gjøre seg uavhengige, de trenger å oppleve mestring. Vi tilbyr dem et miljø I Montessori ungdomsskolene, hvor de skal få ekte arbeid med ekte konsekvenser, og de skal ta del I dette selv. De skal gjøre seg på en måte uavhengig, og det må oppleves meningsfullt for dem. Og det vi kanskje ser, tenker jeg, I forhold til noe av dette med det digitale også, vi ser jo at ungdommer, vi spør oss da hvorfor ungdommer faller fra I utgangspunktet. Ikke sant? Dette med at ungdommene blir mindre motivert, får en mindre drivkraft for å gå på skole eller være på aktiviteter. Da tenker vi at det skolen kanskje, noe rammer I skolen hvor vi ikke møter disse behovene som ungdommene har. Men data, de skal kjenne seg selv og sin kultur, disse ungdommene, og data en del av deres kultur. Det vi ser med data I forhold til motivasjon jo at det lagd for å trigge, det lagd for å på en måte hente deg inn, og gjerne lagt for å få deg til å være der over lengre tid. Det en uendelighet I en del av dette rundt teknologien, som vi I skole ser at vi må stille oss noen spørsmål om, dette indre motivert arbeid de driver med? Det noe som de faktisk får noe ut av? Eller det denne ytre stimulien som trekker dem inn og holder dem der? Og det at det på en måte også underholdende og gøy. Det betyr ikke nødvendigvis at det bidrar til å utvikle barn på de områder som de bør og skal og ønsker å utvikle seg på. Så vi må stille noen kritiske spørsmål rundt det som pedagoger, men også I ungdommenes fritid, tenker jeg. Det jo også det med hvorfor de faller litt fra I forhold til at mye av det som ungdommer møter I dag handler om ytre stimuli, ytre motivasjon, ytre, det konkurransepreg, noe som også datakulturen kan bidra litt med. Dette med konkurransepreg og belønningspreg, altså at det har et veldig sånn stimuli på belønningssenteret. Der ønsker vi kanskje å være mer en motsats og få fram noen mer av disse indre motivasjonene for ungdommen.
Nå skal jeg bare holde meg litt til... Ja, vi, kort fortalt så tenker vi vel egentlig at ungdommene trenger å være litt reelle bidragsytere I samfunnet, og at vi skal skape det samfunnet som, de, som kan gi dem den muligheten. Og der tenker vi også at på... Altså jeg som sagt ikke noen ekspert på dette med fritiden til barna og gamingkultur, men vi må se hvilke muligheter kan den kulturen som de en del av, og som vi anerkjenner at de en del av, og som vi skal også være inne på som voksne ansvarlige mennesker, der må vi se hvordan kan vi utnytte det nettopp til å hente ut mer hos ungdommene, gi dem den muligheten til å medvirke som dere også inne på. Nå tror jeg har holdt meg ganske kort til tida, men det var egentlig litt det jeg hadde tenkt å si. Ja. Ja. Takk. Takk, Nina. Det du sier med at du følte deg litt som det kvinnelige alibiet inn I dette her, også litt symptomatisk, for når vi har begynt å lete etter folk inn I panelet også, så altså de kvinnelige stemmene inn I dette miljøet her, med gaming, datakultur og sånne ting, veldig vanskelig å finne. Så vi veldig glad for at du med, men vi har letet med lupe også for å se om det flere kvinner som tør å løfte opp dette her tematikken og sånt. Men gutter snakker høyest til nå, men det må vi jo prøve å gjøre noe med. Vi har sist ut nå, og når Frank ferdig her nå, så skal dere få lov til å få en pause og fylle på kaffekoppen og sånn. Og så skal vi rigge oss til debatten, og så tar vi den. Der sikkert noe å spise også. Og da kan kanskje gå på do og sånn hvis det trenger det. Men Frank altså, som dere sikkert vet, vår kollega, eller min kollega, vår kollega I UK Norge, Frank rådgiver på datakultur, men jobber også som masse forskjellig I Kåfjord kommune oppe I nord. Jeg har hatt ansvar for den første digitale fritidsklubben som Ungdom og Fritid tok inn I sine rekke som medlemsklubb, som heter Kåfjord Meta. Og jobber nå som prosjektleder for et fysisk nytt bygg, rett og slett, I Kåfjord, med samme lokalisering av bibliotek og kulturskole. Stemmer det? Jeg kan ta det. Du kan ta det. Jeg har en sånn tendens til å bare liksom forespeile hva som skal bli sagt. Du skal få lov til å ta hele greia. Vær så god, folk. Ja, takk for det. Det jo flere her som kjenner meg fra før, da. Vi har jo hatt noen dager her I lag og gjort litt sånn speed dating og sånn, blitt kjent med hverandre. Ja. Veldig fint, og det som gjennomgående jeg ser, og det spørsmålene rundt datakultur og gaming, og hvordan man skal løse det lokalt og skape engasjement. Men ja, jeg kan ta hattene mine først. Jeg har jo også, på grunn av det, en vikar for vikaren, som Torsten sier, når vi skal finne arbeidsforhold og sånt. Så jeg lagde et særlig rot I Kåfjord kommune på ansettelser. For jeg... ansatt som kulturkonsulent der, og kjøpte ut 70% av stillingen inn til UKM for å være rådgiver for datakultur. Og så jeg ansvaret for overtagelse, ombygging og samlokalisering av et helt kulturbygg, som vi har hatt oppstart på nå for å samlokalisere bibliotek, kulturskole og en møteplass for datakultur, for å skape sånn, samhandlingsmodeller og jobbe med koordinert kulturarbeid. Og så har jeg ansvaret for en sånn helt digital fritidsklubb på Discord, som litt sånn bakgrunn for også jeg vil opplukke opp av UKM Norge da, for å informere hovedsakelig og støtte prosjektene som Så det det som min jobb I UKM Norge jo liksom å vise hva datakultur hva gaming hvorfor fenger det så mye, og støtte inn til prosjektene vi allerede har, hjelpe dere å finne på nye prosjekter, og så befeste UKM sin rolle da på det feltet nasjonalt inn mot regjering og departement og og forskjellige tjenester. Amerikanske ambassader. Ja, altså, ja, det viser litt sånn hvor langt det har kommet nå. For vi blir jo kontaktet, jeg og Ole spesielt, blir jo sendt mail av alle mulige tjenester, bibliotek, NAV, barne- og ungdomstjenester lokalt rundt omkring I landet. Og etter Arendalsuka så kom den amerikanske ambassaden opp til meg, og så ønsket samarbeid innenfor digitalt ungdomsarbeid. Og nå driver vi oss og skisserer hvordan vi skal ha et sånn transatlantisk samtidsland med vennebyer I Amerika. Og så nå fikk jo Ole melding fra statssekretæren
i kulturdepartementet som skulle spille inn hans tilbud da til ambassadøren i Mexico. Så vi har liksom gått fra helt sånn lokalt nivå opp til sånn internasjonalt ambassadenivå på veldig kort tid. Det var litt vanskelig å holde tunga rett i munnen noen ganger. Men sånn som Ole sa, så handler ikke den her datakultursatsningen så mye om skjermen som sådan, men liksom hva man kan bruke det engasjementet ungdom har til gaming, til andre datakulturelle aktiviteter for å stimulere til nysgjerrighet, kreativitet og mestring. For det ligger et utrolig stort mulighetsrom der for å skape fellesskap og inkludering og mangfold med de virkemidlene. Og så føler jeg, når jeg snakker med de som er bekymret, at den sier at skjermen har en sånn hypnotiserende effekt på ungene sine, at de liksom bare helt forsvinner inn i det. Det er vanskelig å få kontakt, vanskelig å kommunisere ordentlig. De er liksom 100% oppslukt i det de gjør da. Litt av det går liksom på kommunikasjon, altså man snakker ikke det samme språket. Mange unge har, sånn som i min generasjon, har greid å lure foreldrene i en evighet om hva vi faktisk driver med. Jeg har blitt en sånn mester på alt-tabbe. Helt ifra barneskolen, liksom, at jeg kan komme meg fort ut av programmet, fordi jeg satt og spilte CS liksom, på skolen. Men det er også det at det vi ser er at det der, den der hypnotiserende effekten, det er jo det engasjementet de har inni det de faktisk gjør, at de er engasjert i en sånn verden, da. Og det er liksom det vi jobber med nasjonalt. Hvordan kan vi omforme det engasjementet til å gjøre noe kreativt, konstruktivt og samfunnsnyttig ut av det. Fordi engasjementet er der, så vi kan, må liksom tappe inn til det engasjementet og så omforme det liksom til noe positivt. Og det er liksom den gjennomgående filosofien, føler jeg, når vi snakker om datakultur i barne- og ungdomskulturnettverket. Og det er også ideen til Kulturdepartementet når den skriver dataspillstrategien eller veiledere, er at hvordan kan vi motvirke de negative aspektene ved interesse for datakultur med å styrke de positive, da. Altså, hvordan har vi gjort det i UKM? Vi har jo en sånn e-sportsatsning som heter Nordcup, og e-sportsmiljøene har gjort et poeng ut av å fokusere på sånne positiv livsførsel, sånn som å spise riktig, sove nok, og ha en generell god livskvalitet for å prestere. Så de har brukt de her prinsippene fra breddeidretten for å få de som spiller aller mest, det er jo de som ønsker å bli god som spiller aller mest, til å bli bedre med å ta i bruk sånne virkemidler. Og så det vi ser er at de som spilte aller mest, men blir tilknyttet av et sånt e-sportmiljø, de har begynt å spille mindre. Det ser man over hele landet. Så de spiller ikke like mye som før, fordi at de får faktisk veiledning på hvordan man blir god. Og det hjelper liksom ikke, det er overførbart til andre idretter også. Det hjelper ikke å stå på fotballbanen i 10 timer. Du blir ikke så mye, mye bedre av det. Du må heller være der effektivt og bruke den andre tiden din i en sånn her balanse med andre ting. Altså, Magnus Carlsen er et sånt klassisk eksempel på det. Han kunne sitte foran sjakkbrett i en evighet, men han hadde ikke blitt så mye bedre av det. Han må gjøre andre ting også. Han må holde seg i form, han må spille litt basketball, spille litt fotball og sånt. Så der føler jeg at vi gjør riktig da, med å ha Nordcup inn i UKM. Og så, mange ser på gaming som kun noe sånn her rekreativt, altså som passiv aktivitet. Så vi har støttet en del sånne kreative prosjekter også, som er datakulturelle. Nå skal vi inn i en sånn game jam for ungdom i samarbeid med E6 Medieverksted i Fredrikstad, hvor ungdom med ulike interesse for spillmusikk, eller interesse for historiefortelling, eller en interesse for å
lage digitale bilder, kan gå sammen under en mentor som har spillutviklingsbakgrund for å så blende de her sammen til sånne her sluttprodukter som heter spill da, over en sånn 48 timers periode. Så at vi knytter de miljøene sammen som har de interessene og gjør noe kreativt ut av en spillinteresse. Og så har det vært en del bekymring for at spill er isolerende. For ungdom som har en interesse av spill, de er avhengige av å sitte hjemme, fordi det er der utstyret er, det er der utstyret står. Så det har vært en nasjonal satsing på å lage fysiske møteplasser med attraktivt utstyr, sånn at ungdom med den interessen kan finne sammen. Og der er jo Ole det perfekte eksempelet på hvordan det kan løses da, med tilknyttet kompetanse og tilknyttet ressurser som kan skape attraktive tilbud. Så jeg føler at min jobb i UKM da, liksom å informere best mulig om hvordan man kan få til sånne der type prosjekter som gjør spilling til noe mer enn det det tradisjonelt har blitt ansett som. Og vi ser effekten på det allerede med alle de som kontakter oss og liksom ikke vet hvordan den skal gripe hånd om akkurat det. Så det har vi tenkt å fortsette med. Håper. Da tar vi et kvarters pause, og så fyller jeg på og tar meg inn, og så starter vi opp her om 15 minutter, altså kvart på to.